trist ut å ha temaet gråte over verden. Og det klart at påskens budskap i seg selv, at en må dø, i utgangspunktet et ganske trist budskap. Men så er det sånn med påskens budskap at når alt så som mest fortapt ut, så viser han seg som seierherre. Og jeg har litt lyst til å ta dere med. For dere som liker å slå opp i bilden, så har jeg tatt utgangspunkt i Lukas 19:41-44, hva jeg leser. Da Jesus kom nærmere og så byen, gråt han over den og sa: «Hadde du bare på denne dagen forstått, du også, hva som tjener til fred, men nå er det skjult for øynene dine. Det skal komme dager over deg, da fiendene dine kaster en vold opp omkring deg, omringer deg og trenger seg inn på deg fra alle kanter. De skal slå deg og barna dine til jorden, og det skal ikke bli stein tilbake på stein i deg. Fordi du ikke forstod at tiden var kommet da Herren gjestet deg.» Det som Lukas her viser oss i skriften, det er han den eneste av evangelistene som gjør. Det er ingen av de andre som tar for seg at Jesus på vei inn palmesøndag inn til Jerusalem gråter over Jerusalem. Og så tenker jeg sånn når jeg leser dette her, at Jesus har helt sikkert gått inn mot Jerusalem mange ganger tidligere. Men dette er første gangen at det beskrives at han gråter over byen. Og hvis vi går til Lukas og ser, så får det vi, når vi leser evangeliene, bare for å informere deg litt om det, de har forskjellige siktemål. Og Lukas, han er legen, han er den som har et siktemål, og han skriver til sin kjære Theophilus. Og ut fra det så ser vi at han er mest sannsynligvis en romer, det vi den gangen kalte en hedning, og derfor har Lukas siktemål å fortelle påskebudskapet til en hedning. En som ikke har den forutsetningen til å forstå påska som jøden hadde. Og det Lukas gjør, er det at han beskriver ganske nøye. Jeg har satt meg fore, sier han. Og skriver ned alt som har skjedd i Matas. Det som Lukas vil, det er at han vil vise at kristendommen som etableres her, Jesus vekkelsen, den er ikke et system av teologi. Den er ikke en forståelse, men det er en hendelse som helt konkret viser at Jesus er Guds sønn. Han hadde et siktemål, og det var å frelse og vise menneskene at Gud fra sin himmel bøyer seg ned til jorda og sier: «Vet du, min venn, vet du, min barn, jeg elsker deg. Jeg er villig til å gå i døden for deg med min sønn.» Og for å forstå det, så kan vi ta og så se i Apostlenes gjerninger 26:26. Der tar Paulus oss med og vitner om det samme. Der står han innenfor kongen, kong Agrippa, og så sier han til kongen og vitner om Jesus som verdens frelser. Og så sier han i kapittel 26:26, «Kongen kjenner til alt dette, og til ham taler jeg rett ut, sier han. Jeg er overbevist
ikke noe av dette har gått ham forbi. Det har vel ikke skjedd i noen avkrok. Dette som skjedde her, det skjedde i Jerusalem. Og Jerusalem var en by som mange hadde et forhold til. Og som var et sted hvor mange folkeslag samlet seg. Og som sagt, når jeg leser dette her, så tenker jeg at det er ikke første gangen at Jesus kommer inn og ser over sin elskede by, Guds by, Jerusalem. Men det er første gangen han blir så angrepet av den angsten og den utrøsteligheten over at de ikke kjenner sin besøkelsestid. Jeg vet ikke om du noen ganger i ditt liv har tenkt med det du har tilveiebrakt, at jeg ikke skjønte. At jeg ikke så hvor dette var hen. Eller at du har sagt det om andre, at ikke de så at dette kom til å bære galt av sted. For det er nettopp det Jesus her gjør. Han ser inn i noe for Jerusalem. Og så sier han, hadde du bare visst. Om du bare hadde visst. Og så kunne jo vi ha tenkt, og i alle fall så har jeg tenkt, at er dette her sånn at Jesus kunne ha unngått korsfestelsen, så tenker jeg, nei, det er en teologisk debatt som ikke vi skal ta her. For det visste Jesus at det var han kommet for. Men som det ble sagt i innledningen her, de hyller ham. Og de hyller ham. Og noen ganske få dager senere, så roper den samme skaren, korsfest, korsfest. For at vi skal få en forståelse av hva er det Jesus egentlig her snakker om, hadde du bare visst. Hadde du skjønt? Og man bør ikke være rakettforsker for å skjønne at fred i menneskets sinn, ved menneskets bevissthet, det kommer ikke til å skje. Jo mer opplyste vi som mennesker blir, jo mer kunnskap vi får, jo mer vi klarer å produsere, jo verre blir vi. Det er faktisk ikke sånn at opplysningstiden når den kom, så gjorde det verden nødvendigvis til et bedre sted. Og forstå meg rett nå. Før så var det en mann mot en mann. Men nå kan en mann drepe tusen. Nesten uten å være til sted. Og mennesket er blitt så forferdelig at vi går forbi elendigheten. Noe av det som Jakob og Uli får lov til å være med på i Kambodsja, det er nettopp å prøve å ta landet tilbake. De som drepte alle som hadde kunnskap som var høyere enn det steinaldermannen hadde. De skulle altså slå Kambodsja tilbake til steinalderen, nettopp fordi de visste at kunnskap er farlig. Og de trodde de gjorde det godes tjeneste. Og så prøver Jakob og Unni sammen med mange andre pastorer å bringe Jesus inn nettopp for tilgivelse, oppreisning, komme ut av søppeldynga, få seg et liv, være en del av et fellesskap, løfte i flokk, for vi er avhengig av hverandre. Selv om vi bor i Norge og kan klare oss veldig godt alene, så er vi avhengige av hverandre. Hvis ikke så blir det et ganske så mistrøstig liv. Men om vi går til et annet sted i livet bare for å prøve å finne svar, hva er det dette her Jesus vil at vi skal oppdage med den freden? Hadde vi skjønt? Hadde vi bare fått opplyst hva som var vårt beste? Hebreerbrevet 3:13 sier, dere skal heller oppmuntre hverandre hver dag, så lenge det heter
i dag, så ingen av dere skal la seg bedra av synden og bli forherdet. Bli forherdet. Vantro har altså det i seg at hjertet blir hardt. Og hva vil det si at hjertet blir hardt? Jo, det vil si at jeg kan gå forbi lidelse uten å bli berørt. Jeg kan se lidelse uten at det kommer i affekt. Jeg kan se noe som er elendig uten å gjøre noe med det. Jesus visste at mange ville se på ham når han hang på korset. Tenkte, der fikk han. Du som sa du var Guds sønn. Og det hører vi når de sier, du som var Guds sønn, ta deg selv ned av korset og bevis for oss, så skal vi tro. Og på samme måte som Peter ikke hadde sans for det Guds rike var, når han på Jesu tilskyldelse sier, Herre, det må aldri skje det at du må gå korsets vei. Så sier Jesus det til ham, hvilken sak om du har ikke sans for det som hører Guds rike til. Så tenker jeg sånn, i min verden og i din verden, er det sånn at vi virkelig skjønner, at vi virkelig, som vi sa, klarer å fatte og ta inn over oss hvor mye det betyr at vi kan helt fritt gå til Guds tjeneste, løfte hendene mot himmelen, prise og lovprise Gud uten frykt. Har vi mistet noe av den dimensjonen hvor stor Gud egentlig er? Har vi mistet litt av det som gjør den ydmykheten som vi trenger for å tore og være frimodig overfor vår neste? Det som Jesus sier at det er problemet, og som fører til ufred, er at ikke vi skjønner hvem han er. De klarer ikke med sitt sinn og med sitt hjerte og med sin forstand forstå at Jesus er fred. At Jesus er fred for Israel. De klarer ikke å skjønne. Det er skjult for øynene på israelittene. De har ikke, det er akkurat som et slør som er trekt ned. Og de tror oppriktig at de gjør en gudstjeneste ved å korsfeste han som sier at han er Guds sønn. Og på det grunnlaget blir tatt for å være skattelig. Men skjønner vi som lever i 2018, at det Jesus gjorde, det må alle få høre. Skjønner vi det? Tar vi det virkelig alvoret inn over oss, at Jesus er den som kan bringe fred, der ufred råder? At det at Jesus i korsets vei er fred for mennesket som individ, fred for familier i splid, fred for nasjoner i krig. Skjønner vi det? Klarer vi å fatte og begripe og ta inn over oss hva Jesus gjør i vår verden hvis vi slipper ham til? Det er ikke bare nasjoner som opplever at hvis Jesus får lov til å komme til, så blir det fred. Jeg tenker sånn at hvis vi hadde her kun tatt opp på veggen og kjørt film over alle de menneskene som har vært i splid, som har vært i splittelse, som har vært i krangel og familier imellom, bygder imellom, og hvis vi kunne se og få kjørt på veggen her den filmen som viser hvilken gjenopprettelse det er, der Jesus får komme til.
Der hans nåde får lov til å virke. Der hans ord får fremgang. Hvordan menneskerelasjoner gjenopprettes. Barn blir forlikt med sine foreldre. Sine foreldre med sine barn. Sine besteforeldre. Sine tanter og onkler. Alle sammen blir gjenopprettet. Nasjoner slutter fred med hverandre. Mennesker begynner å tale vel om hverandre. Begynner å handle godt inn mot hverandre. Begynner å tenke gode tanker om sin neste. Fordi Jesus får ro. Og der Jesus har ro, der kan det ikke ufreden råde. Der er freden nødt til å råde. Hvis vi som mennesker tror at vi har Jesus som Herre i livet vårt, og ønsker å drepe naboen vår, da har ikke Jesus fått ro. Da har ikke Jesus fått ro. Da er det bare noe du sier. Da er det bare noe du sier. Du forestiller deg. For du kan ikke med Jesus som Herre i livet ønske å drepe naboen, enten han befinner seg i Syria, Iran eller Irak, eller i nabogata. Sånn kan det ikke være. Jesus er kjærlighet. I Apostlenes gjerninger 10:36 så står det: dere kjenner de ordet han sendte til Israels folk. Det gode budskapet om fred ved Jesus Kristus. Han som er Herre over alle. Hører dere? Fred ved Jesus som er Herre over alle. Og det å ha fred med Jesus er noe som overgår all ufred. Hvis ikke ditt liv betegnes av at du søker fred der ufred råder, så må du søke enda mer inn mot Jesus. Da tror jeg vil råde deg til å gå og samtale med noen som kan hjelpe deg til å finne mulighet for at den freden kan bli det til det. For veldig ofte så er det sånn som Uli sier, at jeg er sterk der, men jeg er ikke sterk der. Men da kan jeg søke noen som kan hjelpe meg og styrke meg der min svakhet er. Sånn at Jesus kan få hele mitt liv. Sånn at Jesus kan få all den plassen han har krav på. For det står at han er Herre over alle. Selv den som ikke har tatt imot Jesus, så er Jesus Herre over. For det kommer en dag. Det kommer en dag. Når alle skal bøye kne innenfor Jesus. Enten du da går til døden eller livet, ja, det skal ikke jeg sette meg til dommer over, for jeg har ikke jeg noe med. Men Jesus har noe med deg. Og den dagen kommer for alle. Forrige søndag så hørte vi Elin lese fra Johannes 17 om Jesu ypperste prestelige bønn. Der sier Jesus: jeg kom ikke for å ta dere ut av verden, men jeg kom for å være med dere i verden. Jeg kom for å gi dere en fred, ikke den fred som verden gir. Og da skjønner vi at verden har ikke en fred å by på, i alle fall ikke uten Jesus. Og midt i dette her, midt i den ufreden som verden byr på, så kan den som har Jesus som frelser oppleve fred. Egentlig så, når jeg sier det, og når jeg har sagt det til meg selv før denne preken, så høres det selvmotsigende ut. Men i salmene så står det et sted: jeg dekker og bor for deg, like for dine fienders øyne. Så tenker jeg, hva er det? Jo, det er det at den indre freden som Jesus gir, den overgår.
pågår all annen ufred. Romerbrevet 5:1 sier også, da vi altså blitt rettferdige ved tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Og jeg gikk før denne preken der, så gikk jeg, satt jeg på torsdag, når de hadde møte her, jeg rakk dessverre ikke inn der. Og jeg satt med en sang, og jeg tenkte, jeg må komme på den sangen. For den sier noe som så viktig. Og så det sånn, så det så velsignet, vet du, at når du spør noen, så det noen som blir hengende ved den tanken, og jeg fikk en melding av Alf, jeg vet ikke, og han trodde han hadde sett og forstått den sangen jeg jakta etter, men det var ikke den. Men tok tekstmeldingen etterpå, så hadde han, så sendte han de versene til meg, og hør, det sangen, Jesus har frelst min sjel, og i vers 3 så står det, fred i mitt hjerte nå, sorg og synd måtte gå. Jeg har fått fred i min sjel, mens verden raser omkring meg. Rykter om krig i øst, men Jesus han min trøst. Jeg blitt rik med et blikk på det røde land. Det en sannhet om at Jesus og hans død en realitet, og at hans oppstandelse og hans plass i en menneskets liv bringer fred. Jeg vet ikke om du i stand til å tenke tilbake på den dagen du ble frelst. Om hvor svak og liten du kjente deg før den dagen. Og hvor rik du kjente deg når Jesus hadde fått sin plass. Jeg har i alle fall et veldig klart bilde i mitt liv at den dagen ble verden annerledes i mitt sinn. Den dagen var alt det som var kaos frem til da ikke totalt borte, men det var mindre viktig. Det hadde mindre makt inn i mitt liv. For da var Jesus kommet der, og han fikk lov til å slippe til, og få lov til å sortere alle tankene, peke på hva som var viktig, hva som var godt. Og så har jeg gått mange runder etterpå det for å vokse i tro til, og i kjennskap til, om hvem Gud er, og hvem Jesus er, og hvem den hellige ånd er i mitt liv. Men den dagen Jesus kom inn, så ble ting annerledes. Det som før var svart ble hvitt, og det som før var sant ble usant. Min urettferdighet og min forståelse av mine fiender ble annerledes. Plutselig så var den som var imot meg en mulig venn nær fremme. Og Jesus sier det jo i sitt kall, som han sender ut til alle mennesker, i Matteus 11:28-29. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder. Og jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dere, og lær av meg. For jeg mild og ydmyk av hjerte, så skal dere finne hvile for deres sjel. Som sagt, i verden så har vi mange eksempler på at nasjoner som har ikke bare tatt inn Jesus, men som har avvist Jesus, har gått mot forfallet. Akkurat som individet som avviser Jesus og tror at de fikser livet, så kan det tilsynelatende se bra ut en stund. Men et som helt sikkert er at fortapelsen har begynt å innfra de menneskene.
Og jeg vet ikke hvordan det med det, men forfall er ikke alltid noe som åpenbarer seg med en gang. Jeg har jobbet i mange år sammen med mennesker som lever destruktivt. Og som lever så destruktivt at det nesten som du kan lure på om de lever i morgen. Og så har jeg undret meg over hvor lite synlig det på utsiden. Men plutselig en dag, så begynner det livet å tilkjennegi sin kraft og sin makt over. Og da er det, og da går det ganske så fort mot total utslettelse. Når Jesus holder opp fremtiden for sitt folk, så er det ikke her på jorda at fremtiden er, men det er himmelen. Som jeg sa i Jesu ypperste prestelige bønn i Johannes 17, så er det ikke fremtiden på jorda som er vår fremtid. Men han sier han vil være med her også. Han vil være med her også og vitne om det som skal komme en dag. Sånn at mennesket av 2018 kan få lov til allerede nå å smake og kjenne at Herren er god. Gjennom det og med. Gjennom hva vi gjør, hva vi sier, hva vi bringer som Guds folk. Nettopp fordi at i 2. Timoteus 3:1-9 så står det at om de siste tider, og det er egentlig ganske så brutal lesning. Jeg synes når jeg leser det så tenker jeg, ja, det er ikke så, jeg behøver ikke. Når Jesus sto opp, bare for å ta den, når Jesus sto opp, først så var det en jente, en dame som så, kommer til disiplen og sier, jeg har møtt mesteren. Først så trodde hun det var gartneren. Og så viste han seg for 3 av de, og så viste han seg for 12. Og så står det, så viste han seg for 500 mennesker samtidig, så ingen skulle kunne si at nei, det er noe dere innbiler dere. Men samtidig så tenker jeg, når jeg leser 2. Timoteus 3:1-9, så behøver ikke jeg 500 vitner på at det er ganske så sant. Du skal vite at i de siste dager skal det komme vanskelige tider. For da skal menneskene være selvopptatte, pengegriske, brautende, hårdmodige og spottende. Ulydige mot foreldre, utakknemlige og uten respekt for det hellige. Ukjærlige, uforsonlige, baktalende, ubeherskende, rå, ondsinnede, svikefulle, oppfarende og innbilske. De elsker nytelse høyere enn de elsker Gud. Og hør, i det ytre har de Guds frykt. Men de fornekter Guds kraft. Vend deg bort fra slike folk. Blant dem er også de som sviker seg inn i hjemmet og får makt over svake kvinner, som er nedlesset i synder, slike kvinner som lar seg drive av all slags begjær, og som stadig får undervisning, men aldri kan lære sannheten og kjenne. Som Jannes og Jannes satte seg opp mot Moses etter disse mennene seg opp mot sannheten. Deres dømmekraft er ødelagt, og deres tro holder ikke mål. Men nå skal de ikke ha mer fremgang, for det skal bli klart for alle hvor vektløse disse er, slik det skjedde de to andre. Det er i dette her. Vi skal ikke la oss skremme av den elendigheten. Vi skal ikke la den elendigheten få lov til å råde i våre liv. Nettopp fordi at Jesus bringer en fred som tar alt dette her bort fra våre liv. Jeg vet ikke om du har noen ganger sett på
disse stormjegerne i USA, som jakter på tornadoer og som jakter på disse her, og når de kommer inn i stormens øye, så er det helt stille. Så tenker jeg, sånn er det med Jesus her. Han er sentrum i verden. Han er den som har alt under kontroll. Og for den som befinner seg i hans nærhet, så kan verden rase omkring. Det gjør ingenting. Så lenge du befinner deg der Jesus er, så må verden få lov til å holde på med sitt. Men du kan utgjøre en forskjell. Det Jesus hadde som mål med hele sitt liv, var å gjenopprette det den første Adam ødela. Det at mennesket ville være Gud lik, ha kjennskap om godt og vondt, det ville Jesus gjenopprette. Det gjør til at både jeg og du som er frelst av nåde, satt i stand til all god gjerning som Gud på forhånd har lagt ferdig for at hver enkelt som tror skal gå inn i den. For å vitne om at Jesus er frelseren. Forhør Filippene 3:17-19 og følg mitt eksempel, søsken, og se opp til dem som lever etter det forbildet dere har i oss. For det som er sannheten, er at de som ikke har Jesus som Herre, de følger verdens budskap. Og i vers 19 så hører vi stemmen til Paulus gi oss sannheten om dem. For som sagt, for som jeg ofte har sagt, og nå gjentar med mange tårer. Mange lever som fiender av Kristi kors. Fortapelsen er deres mål. Magen er deres Gud. Skam gjør de til ære. Og de søker om dame det gjorde seg. La oss denne påsken holde frem budskapet, evangeliet om korset. For korset er en kraftig frelse for hver den som tror. Men samtidig så er det for den som ikke tror dårskap. Men Jesus er redningen. Og den korsfestede er i dag den oppstandende. Han som beseirer døden og dødsriket. Og Johannes 14:27 sier til slutt, fred etterlater jeg deg. Min fred gir jeg dere. Ikke den fred som verden gir. La ikke hjertet bli grepet av angst og motløshet. Herre, takk for det at du har gitt oss fred. Takk for det at av der ufred råder, der råder din fred. Herre, takk for det at der krig og ufred er menneskets lodd, der er du større enn krig og ufred. Herre, hjelp oss å ta inn over oss den freden som du bringer. Forsøk å bringe fred der vi går. I Jesu navn.